Godmorgen. Dette er Reidar TV Longshore, på Vincent Churchvells TV-kanal. Og dette er kjekt. Nå skal vi gå til byen, eller over den store haugen i byen. The big heap. Yes. We live in the big heap in Stavanger, yeah. Og det er kjekt. Og da snakker jeg litt om intelligens. Og det er jo bra. Av og til så er det bra å være intelligent, og av og til er det bra å være sånn stupid cupid. Men det som er intelligent, det var eneste Hegel, og han sa det. Han har trodd på sånne store ånd som bare sklei under verden. Og da, gjennom tidenes løp, så han sa det at de rike, de begynner å bli late. Så er adel og sånn, og så forfaller de. Og så da er det at de som var ganske fattige, de blir litt smarte, vet du, for de må bruke IQ-en, og så greier seg da, vet du. Enten med sånn jobbejobbinger, sånn datajobbinger, eller sånn. Og i den stunden så bytte de plass da, på en måte. Og det var kjekt, så var det merkt, han tog vekk overbygning, men jeg tror vi har sånn indre bygning, det indre lyset. De kvekker han. Og så er det fint å slå på morgenen, selv om det er søndag, for på Joker, der åpner de omtrent så godt da. Kjøper 7. Og så, for indianere, det er litt sånn generaliserende, sier indianere, for det jeg vet jo om sånn 30-40 indianere sammen, det er sikkert mange hundre. Du har jo hørt Sioux-ene, det er jo Lakota, Apache. Og det er de naboene, Navajo og Navajo. Og de på siden heter Hopi. Og Hopi, de sier at tiden skal gå videre, og de har sånne visjoner for det. Vår tid skulle jo egentlig ta slutt den 21. i 12. i 2012, vet du, men alle så. Folk gidder jo ikke bry seg om det, vi skal gjøre på faste lønn, vet du. Så. Nei, det er ikke merket, det er ingenting å si. Kalender eller vise folk fra andre kulturer, de har ingenting. Det betyr ikke, så alle har jo sitt å bidra med i porten. Og det må vi komme på. Og så var det en irokeserforbund, og så var det noen indianerkriger. Sånn på 17, eller 1600, men jeg skulle egentlig bli litt mer sivilisert på 1800, men da var det jo enda dårligere å være indianerkriger. Så det var ikke helt de misjonsbefalingene de fulgte, liksom. Da kunne jo Køster bare komme til kreis i år og sa, ja, hei, vi kommer med misjonsbefalingene, og hilser fra Jesus, du oppgjør i Faderen og Sønnen, så Sacred Spirit, så. Men, nei, ja, det er noen som bare tvister ting på feil måte. Og tvist er det, så må du gjøre det på rett måte, sånn at det er bra for mange. Og så, ja, de har vel til sånn, de gamle, så de sto opp tidlig om morgenen. Kanskje til og med om søndagen. Og da tenkte de, stå opp sånn i 4-5-60 om morgenen, og så tenner et bål, og så var masse salvierøyk. Og den salvierøyken er så god lukt og sånn urter. Så da bare renser du sjelen på en måte. Og våre sånn flusse svett ut der på sånn. Men indianervinstoppkurs, da bare hadde vi sånn masse sånn svette, sånne vegger, og så et lite hytte, og så bare bar vi steiner på bålet, og så bare bar vi inn, og så satt vi der i mørket i en time og to, vet du. Så var vi oppe på Dale, vet du, satt vi med sånn indianerpipe, og da bare satt der, og jeg hadde læreren, så hadde en fra Rotfruktrådet, eller noe sånt. Nei, han drev sånn helsekostbutikk før de kjedene overtok helsekostbutikkene. For før i tiden, før kjedene overtok helsekostbutikkene, så var det ofte mye mer originalt og spennende. Og sånn, vet du. For da kunne de kjøpe hva de ville. Og så satt vi oppe på skogen oppe på Dale da, omtrent i 1993 eller 94. Eller 92 da. Og så bare gikk vi tur der opp til Gramstad. Så hadde vi skogen og så. Så hadde vi sånn naturlig tobakk uten gifttilsetninger for det. Indianerne kan ikke tilsette blåsyre, og så sånn cyanid og bensin, vet du, for det gjør meg, vet du, for at det skal rive litt bedre når man røyker, vet du, ja. Ja, men det er flink, det gjør meg bedre, det. Kjenner det. Kan ikke røyke fjelloft heller, vet du. Og da bare fikk vi sånn god opplevelse av litt sånn fred og sånn koselig, ja. Så ble vi dalen ned, men det har ikke noe med saken å gjøre, tror jeg, eller. Det skal jo i hvert fall ikke prøve å se sammenhengen som ikke finnes, vet du. Og så, det er sikkert mange sjeler der ute, så bare, men da, og så,
Og så indianer slår, og de trodde jo på intelligent på sinn, og så bare Columbus kom til Cuba, fikk røyk og kaffe, vet du, så fikk jeg en bestemmelig brennevin. Det har jo sine både bakdeler og fremdeler på en måte, det er jo ulemper. Og så, hva må jeg si nå? Og intelligente, det er jo veldig intelligente mennesker, men er det intelligente å sitte på skolepulten fra klokken 9 om morgenen til 4 om kvelden når det er fint vær? Er det ikke mer intelligent å undersøke hva som finnes i naturen eller spille fotball? Man må alltid si tid etter det, vet du. En tid til å kaste fra seg steiner, en tid til å plukke dem opp, en del andre ting, sier forkynneren, vet du. One time to hear one. Det er så forskjellig. Og da, før Hegel, vet du, men du vet ikke, det er Schopenhauer. Og han var litt mer sånn mørkt og sinns av og til. Han skrev en sånn kjipe ting i livet. Men han sa, det som er viktig, det som er viktig hvordan vi er mennesker, det er bagatellene, liksom. Det er hvordan alle de der småting, hvordan vi oppfører oss i de der småting i livet. Ikke de der svære byene, på en måte. Og så var det før det, så var det noen gjengene sånn lokk og sånn, vet du. De var sånn flinke med hvordan vi skulle lage regjeringer og dele opp makt i sånn tre deler og alle sånne ting, ja. Jum og sånn, det var sånn fellow feelings, og så var det på en måte, og så var det noen til, altså, en som diskuterte med John Locke, han heter Sir Robert Filmer, han var sånn en del konservative grupper innen filosofien, vet du, for det er ofte de radikale, vet du, som stikker av med fremtiden og med æren, vet du, men så var han konservativ, han sa det, at det har vært konger ikke hele tiden Adam, og derfor har kongene lov til å ha makt, vet du. Det var helst kongen og sønnen, og kongen er jo på en måte, han for 2000 år siden, vet du, han er på en måte kongen til kongen, og så sa han kronprinsen, og så ble jeg prinsesser senere. Det er ikke kommunisterne mine, eller, ja, men det gjør de sikkert ikke. Og så var det på en måte, før det så var det noen som sa, en som heter Rousseau, vet du, han bare likte å gå tur i skogen, og så det var mye bedre å tenke når han gikk. Men han gikk ikke for store, han gikk bare fra Wien og til Paris, og sånn, så så han på blomsten når han gikk. Men han fant opp sånn, litt sånn bondeoppdragelse, vet du, at jentene skulle jobbe mest hjemme, og skulle mennene og guttene være ute og sånn, så det var sånn gammeldags måte, vet du, det var noen som likte det, men det var ikke så like det nå, vet du. Og så var det, for han kom, men han sa det at mennesker har compassion, det er akkurat som Buddha, vet du, men det vet jo alle mennesker vanligvis, men av og til bare, noen må jo få det ned, vet du, prøve å få det inn på universiteten, vet du, sånn at de kan føle seg litt bra der også. Og så før det 100, for det var etter Hobbes, og han var sånn, menneske er menneskes ulver, og det beste vi kan ønske oss er å ikke dø rask og brød død og sånn, og så er det et eller annet, og da får vi alle bli enige om at det er en som skal bestemme, og han skal bestemme over oss at vi skal være greie med hverandre. Noen mener at det er Gud, og noen mener at det er en diktator på en måte. Det er best at det på en måte er en god Gud, eller en god ånd da. Før var det en ånd, øvre ånd, det kan være en indre ånd, eller en god jordånd på en måte nede herfra. For det står i Thomas, det var ikke luft på en stein. Og jeg er der, altså, kløyven stokk, og så er jeg der. Og en gang utenfor jobben på møbelmontøret på Forum, så bare lufte jeg på steg, og da kom noen åndeste greier opp, så det var litt spennende. Så det stemmer kanskje det med, og Thomas det med Gilles, at det sier at damer på en måte skal bli menn, men tror ikke de skal bli sånn, helt menn, for bommen er jo bommen, menn betyr på en måte menneske, og noen har livmor, og da er det bommen. Og vi har prostat og sånt. Så er vi både forskjellige like. Så noen måter så er det bra at vi er like, synes jeg. Og så noen må være skikkelig polariserte, vet du, sånn det. Rambo og Marilyn Monroe, vet du. Det skal være litt sånn også, vet du, når vi skal pynte oss og være de best mulige utgavene av det kuleste med oss selv. Og det er sånn gammeldags. Ikke sånn som svenske barnehager, hvor de skal hette hen i stedet for han og hun. For det er jo helt sånn idiotisk. Det er sånn kommunistisk, tror jeg. Sånn kommunistisk, eller nymarxistisk, eller kritisk teori. Og det er så idiotisk, og det går helt imot sunt folk. Jeg synes godt at folk kan
kan ha det som de vil, eller skape seg om, eller som de vil, og altså. Men man må jo, men trenger liksom ikke, trenger ikke samfunnet der i håpet på alle. Det er hvert enkelt individ som kan bare bli litt sånn fornuftig når det blir sånn halvt år, og lage litt samfunn og lyst til. Og det er jo mye kjekkere, for da kan man, hvis vi, så kan man finne de måtene vi vil tjene penger på, eller på selv, da. Det er lovlig, så på en måte. Helst lovlig, ja. At det ikke går skadelig. Sånn. Kardemommeloven kunne vært sånn rådgivende regel i grunnloven. På grunn av at da hadde vi hatt en rettesnor. Og rettesnittet. Og da var det vinglet meg litt på rettesnor. Like a burn on the wire. Og da... Så går det fint, vet du. Så holder vi tale for deg. Det er noe smale. Jeg vil holde en tale på luften, så. Jan-Erik Vold. Han sa det, altså. Han er på stadion, så var det omtrent for eksempel sånn 14.211 besøkerne, og hvis ikke han hadde vært, så hadde det vært 14.210. Så det er litt av og til sånn de små detaljene, da. Og de mange av detaljene som er krydder over, og der kan egentlig ikke bare, det er bad guyen han, men det er av og til der vi kan finne de små smarte løsningene, hvordan vi bare vinner over Bill Gates og de som bare prøver å ødelegge naturen og ødelegge bønnene. Og sånn. Det er veldig viktig for humus og jord. Og human betyr på en måte humus og humor, eller humor og humør. Og det er sånn, vi er sånn, i hvert fall litt som vi vet, så er vi sånn, litt sånn unike. De sier jo at delfinene og sånt kanskje er veldig, veldig sånn smart, og kvalene, og kanskje krokodillene, og de ligger der og koser seg i alle tidsalder etter tidsalder, bare. Men de ser snille ut, vet du, de ser veldig fornøyde. Du ser munnen på formen til krokodillene og delfinene, de ser ut som de er veldig fornøyde, og krokodillene er så snille at de griner når de spiser. De har sånn compassion, da, på en måte. Det er omtanke, på en måte. Og det med empati, på en måte, hvis du tenker på følelser for dem, men tenker omtanke, da. Så bare for tankene på en måte, hvis den er åndelige, så er ikke den noen overtenkning. Da bare er den en integrert del av rasjonal fornuften, så mennesket er sånn fornuftsvesen. Det skal egentlig være det. Det er ikke så fornuftig. Og det er mye så fornuftig, men det skal ha det gøy også. Det kan ikke være, men det kan være, ja. Og da, så kommer vi til Big Heap under Storhau, under. Og det er kjekt. Og da har jeg noen å snakke med. Hele verden kan jeg snakke med. Det er enveis kommunikasjon på en måte. For når jeg var 7 år, så hadde farmen vår på seminar på Øste, så hadde jeg lært sånn enveis kommunikasjon. Da måtte på en måte den ene personen snakke på den måten. Så jeg var sikker på den andre forstod uten at den andre fikk lov å spørre. Skulle på en måte utdype eller kommunisere det så tydelig at det ble forstått. Så det er et tips til politikerne, og de som har mer makt enn politikerne. Politikerne er bare, de er litt sånn i sandkassen, og så er det bare de på byggeplassen, det er mer de derene losjerne, og Davos-gruppen, og Klaus Farb, og de, vet du. De skal bare ta over hele makten, men vi som er nedenfra, fra jorda, vi er rundt omkring nedenfra, noen kan i nord og nord, og noen sin, noen nede i Afrika, og på en måte opp, og noen indianere her, har bare bare ta for oss det beste fra jorda, vet du. Fra liksom, vi har sånn, vi er så glad i meitemerken, vet du. Vi bare tenker at, en liten meitemerk, så må jeg snille, bare passe på, ikke hogge den i to når vi må spare. Det er ikke helt om buddhistisk, men vi kan være greie for det. Og da er det kjekt, og da var det, i gamle Norge, så var det jo Eilert Sund på 1800-tallet, og så var det Ivar Aas med nynorsk og sånn, og så var det sånn mørketider, vet du, sånn spirituelt. Og da ble jeg litt sånn streng i halsen i sitt hauge, men han fikk jo, de gjorde veldig mye bra på det, det hadde blitt sånn forfall, vet du, for folk hadde sluttet å være sånn spirituelt og åndelig, så fikk de satt i gang masse saltfabrikker og alt sånt, for det at hvis du ikke får salt i kroppen, så blir du gal, vet du. Det er bedre å få litt salt i kroppen og holde seg litt sånn normale, så godt vi kan, da. Så, og så har det på en måte,
Og nå har de til og med funnet opp psykoanalyse og SISO-analyse. Det er mer at du ikke bare holder deg til hjemme i psykoanalysen, for det er bare sånn. Da er du bare hjemme hos familien, men i SISO-analysen bare går du ut på trappen når du er 5 år og bare, her er en kule verden, her er det masse løy å se. Og det er så oppdelt i mange fasonger og deler. Så det kan være sånn friske sunnhetsplittelse. Så er det bra for de filosofiske emnene våre. Og noen mennesker er bare sånn, de er mer sånn hjernen, så de passer ikke godt sammen med datamaskiner, men noen av oss er mer sånn mekanisk og ligger beveget og sånn, vi passer bedre sammen med gravemaskiner og sånn, men jeg var litt nærte, så jeg fikk ikke helt til å kjøre trøkk da. Men nå har jeg gått på sånn selvforsvarstrening, og du bare bryd meg ut fra det indre kruttet, vi har det indre lys, vi har rett ut, rett på siden av det indre lys, det har vi på en måte det indre kruttet. Og så kraften på en måte blir sånn, kruttkraft og kjærlighet blir på en måte sånn, kruttet blir på en måte kroppen, og så kraften blir på en måte sjelen, og så kjærligheten blir på en måte ånden, for grunn av St. Paul sier, vet du, faith and hope and charity. Så charity blir på en måte den største kjærligheten, så veldedighet på en måte, derfor sånne voksne gamle damer, vet du, så de er av og til de enkle, og de er rundt og er så snille og greie og lykkelig og sånn. Og det er med kjærlighet, så det er på en måte den høyeste kjærligheten. Men da man har lyst til å begynne da, ha litt sånn, litt sånn bra på, litt sånn mer sånn kjødelige måter, så har man på en måte den nesteste kjærligheten, og det er ofte den man synes er best, men man må ikke glemme den der andre. Kjæretiden. Hvis du oversatt det nå, så blir det kjæretet, men det finnes ikke det ordet enda. Kanskje det finnes i løpet av 10, 20, 50 eller 100 år, men det vet vi ikke. Men det er, og da har vi både det gode, og så har vi på en måte det som både er godt og herligt. Det var en sånn svenske på 70-tallet som sang. Bare herlig, herlig, farlig, farlig, ganske vanlig med luft og sånn. Så må man være, så, og love og stroke og sånn. Men da har vi på en måte mulighet til å både bruke fornuft, og så være stolte av ungdommen og barndommen, og de kule tingene vi har holdt på med, sånn at vi har gode historier som forteller til barn og barnebarn, vet du, sånn at de ikke bare sitter der og ser på Netflix, vet du, mens vi sitter der og later som alt er bra, vet du, det er sånn, crisis, what crisis, of supertramp, vet du, og da sitter du bare i hagestolen, men det er alt raset sammen på siden av deg, så. Det er ikke lett å ta det rolig, det er ikke lett å ta det pen. Når verden råter rundt for deg, alle er for sent, oh Jesus. Yeah, yeah, raga, raga oss. Og han sier litt sant på sånn best, sånn ærlig måte. Han sier sånne sanne ting på en ærlig måte. Ja. Men nå er vi fremme på Joker. Tusen takk for meg. Nå åpner det snart her, eller kaffen kommer. Tusen takk. Her kommer Joker på Stora. En fantastisk plass for brede og smale. Og for de intelligente da. Jeg har i hvert fall mennesker, man har jo en IQ som er mellom 70 og 160 stort sett. Og så hele naturen har jo mange millioner, men det sier Hugh Ross, det er derfor man må tro på farene til Jesus og sånn, vet du, ja. Ja, det er bra. Mennesker, men ja, det er bra. Her er Joker, velsignet være Joker som kommer. Som står her, midt på Stora. Ha det bra, kos dere. Ta deg en sommerkål, vet du. Håvekål til salgs.